Ja, hier. Hva er dette for noe dritt da? Hvordan er det du ser det da? Gikk du inn på nettsiden? Ja, jeg er på YouTube. Jo, min starter snart. Ja, jeg skal bare sjekke meg og jeg da. Jeg oppe går. Jeg oppe går. Ja. Jeg oppe går. Det er bra. Nå skal jeg. Så bare inn på YouTube-en. Hvordan er det jeg ser dette her? Jeg kan bare finne for deg. Jeg kan finne. Ja, ok. Først deg. Sånn. Vet du hva, jeg vil ha en litt sånn stor info, da får jeg større bilde enn å sjekke. Det er ikke jeg tenkt på. Sant. Nei, du er ikke online helt ennå. Men eller, den er på vei? Jeg vet ikke. Det må du nesten sjekke ut selv. Jeg vet ikke hvordan YouTube. Du går inn på YouTube. Uh-huh. Og så går du på nettsiden din, og så der det står direkte. Direkte sending. Når du trykker på... min kanal. Ja. Ja, der. Ja. Direkte akkurat nå. Ja, okay. Ja, da er vi oppe og går da. Ja. Begge to, da er begge to oppe og går. Så ja, hallo! Neste. Det er litt problemer at det er første gang jeg streamer, så jeg vet ikke så mye. Dette er tredje gangen jeg streamer. Nei, fjerde. Ja. Men jeg streamer med et nytt program, jeg synes. Nytt og nytt og nytt. Nei, faen. Okay, vi skal ansette til ultra hardcore. Dette kommer til å bli vanskelig. Neida, ok. Er du her? Ja. Ja. 1, 2, 3. Er du der, er du der, er du der? Hvordan er det med teamet? Slash, team, og så navnet. User, 1, 2, 3. Yay! Der, nå er det med team. Yay, nå kan vi gjøre parkour. Da starter vi om 15 sekunder. 14. Oh yeah! Går du da? Wow! Hva? Gjør bedre parkour enn meg. Tror du var dårlig, jeg. Kom her. Stod det 10 minutter, eller? Ok, hva skal vi begynne med? Kan jeg slå deg? Går det an? Skal vi teste? Ja, bare test. Hvorfor? Fordi jeg tror ikke det går allikevel. Nei. Ok, jeg begynner bare å hogge tre. Hvordan kan du dør alle folk alle? Redde. Det er ikke... jeg vet ikke cave med jern. Ok, nå skal jeg hogge tre. Ja. Det er ikke så mange tre. Jeg kan ta tre i går nå. Bare som har litt. Ja. Du bør kanskje unngå å springe. Akkurat nå har det vært herlig å ha hatt tre kjerner. I hvert fall to. Ups. Jeg mener så, det hadde vært herlig å ha tre kjerner, for da kunne jeg sett hva folk skriver. Og skal jeg drepe høster? Jeg dreper høster. Du får bare lære, tror jeg. Ja, nettopp. Rustning. Bøker. Enchantment table. Nei, men vi trenger jo diamanter for enchanting til å bli da. Ja. Og så, nå trenger jeg minst 5. Fikk jeg ingenting for den jævla høsten? Nei. Ja, men dampet ikke. Ja. Der, jeg fikk en lær av høsten. Nå har jeg drept to høster, og jeg har bare fått en lær. Dette er så morderisk. Jeg synes ikke synd på de hesterne. De fortjener ikke å leve. De er stygge. De er litt for firkantet. Hvor er du nå da? Jeg er i Minecraft. Ja. Jeg er ikke så langt, jeg er ikke frostbarn. Dør da, din forbannet hest. Der, jeg fikk tre lær. Skal jeg drepe babyen også? Ja, sorry baby, men jeg dreper deg også. Ja, men du får i hvert fall ingenting fra en baby.
den växa och vi står så kan jag på. Ska jag liksom la han lida med att föräldrarna hans är döda? Träpa han. Ja, jag håller på. Varför tål hästen som jag är? Där. Okej. Jag tar med mig 20 kinsas. Jag har köpt en kit så jag har spån med ett äpple. Ja då. Mm. Så hvis vi finner guld så kommer vi lage golden apple. Ja. Så jeg har ikke tenkt å spise det normalt sånn som det er. Ja. Det er sånn plass til sånn snø rett mørken inn. Ja, jeg vet ikke. Skal jeg plante tre? Ja, jeg planter tre. Puh. Ok. Og der du. Hvor? Jeg er på vei mot deg nå. Bare bli der du er. Hvordan vet du hvor jeg er? Jeg så deg. Ja, der. Jeg går og dreper kyr. Ah, der er det. Kyr. Holdt på å si kuer. Jeg sier ofte kuer, jeg. Jeg er ganske sikker på at det bare er i. Nei, det er kyr her. Hvor mange kyr? Dø! Dø, din svart og hvite shit. Det er helt skikkelig rasistisk ut. Som blanding. Ja, albino heter det. Blanding. Albino! Dø, din ku! Ja, men da skal det være helt hvit. Nei. Albino. Albino, jævla albino. Nei, hvordan var det det som stod i den Superbitchene-boken? Var det jævla albino, jævel? Var det det? Bam, vet ikke. Da er det en ku! Da er det en ku, suker. Yay! Vi har fem lær. Jeg kan se navnet ditt. Jeg lurer på om noen kommer til å se på oss. Jeg tror ikke det, egentlig. Jeg går ut på Instagram, så det kan være. Instagram? Er det live på Instagram? Henne, Bjørn Harald. Ja. Har du pickaxe? Ja, tre. Kan du grave rett opp? Rett opp? Ja. Du kommer til å ta fall damage. Nei da. Jeg lager en broen nå. Grav rett opp da. Ja, men jeg tror ikke sånn, sånn at du lander på noe nå. Så, jeg trenger en snitt der. Åja. Her var det lite og ingenting. Stein og kulde. Har du kraft? Har du et crafting table? Ja, det står ut forbi hullet. Faen, hvor er utgangen da? Ikke den vei. Ok. Ja, det er andre vei. Shit, hold på å stemme deg. Jeg kan ikke slå til deg. Jeg elsker at du har sånn mørke lava. Herregud. Mørke lava? Nei, at du har så mørk stemme. Hvordan da? Det er gøy å høre på. Kan du holde en stein? Kan jeg få en stein? Shit. Jeg begynner å grave ned av deg. Ja, ok. Jeg husker ikke helt hvor lang tid det tok før alle kunne begynne å dreve hverandre. Jeg tror det er nå det er sånn 10 minutter igjen eller noe. Du er kanskje 10 minutter inn i kampen. Ja. Jeg lager sverd til deg også. Ok. Stein. Stone sword. Du lagt meg sword, så du lagt meg sword. Jeg kan bokstavlig talt ikke se shit. Og det kan ikke de som ser på stein. Vent, hva er det du har lagt av sånne steingreier? Pøll deg her! Pøll deg her! Jeg? Ja. Du må se dette. Men du må være veldig forsiktig da. Alt jeg sier, det er et stort fall på slutten av den cave-shitten her. Åh! Mhm. Nice.
Det er lava under det, da. Åh, det er liksom... Jeg sa at det var et stort fall. Ja, altså, til jeg er lava under de broene. Hvor stilig er ikke det? Shit. Jeg tror jeg vet hvordan... Jeg tror vi har gravet støv på andre siden, jo. Åh, jeg ser okay. Vann. Jeg kan komme ned der. Ah, ok. Håper jeg da. Det spørs om du treffer vann og ikke bor, da. Da er du veldig, veldig død. Men da tar jeg selvmord for å si det. Ja. Jeg vil ikke være deg nå. For jeg gidder hvor spektret er det her, da. Hvem gidder det? Faen, jeg ser ingenting. Du har vel ikke noen sjanse til å lage fakkel, eller? Jo, jeg kan det. Du leter ikke allerede gjort det. Åh, det var herlig å se noe. Om du har på Bright? Ja, jeg har på det på fullt, på det skytter der. Ja, jeg jo. Men det blir jo fortsatt litt for mørkt, føler jeg. Mhm. Skal vi ta den trygge veien ned, eller skal vi ta YOLO og hoppe i vannet? Altså, det er jo ganske stor sannsynlighet for at vi klarer å treffe, da. Det er ganske mye. Ja, men hvordan faen skal vi komme oss opp, liksom? Samle inn nok stein til å bygge oss oppover, rett opp. Ja. Eller bare grave oss inn, men... Det er så mye monster, eller to creeper, eller... Men... Kom her, sånn at dere hopper ned ennå. Nei. Det er bra, kom her. Ok. Jeg på en måte fant noe som du kom til å vike. Cave? Eller en trygg vei ned? En trygg vei ned. Eller en trygg vei om her. Det ringte jo. Ser du? Hva har du sagt? Jeg gjør det selv. Oh, shit! Hva? Oh, shit! No! Jeg har ikke steinsvær, jo! Hva har gjort det? Du... Her, bak deg! Shit. Ja. Oh, for jeg har ikke steinsvær. Nei, nå har jeg. Nå må man gulleple for å heale. Det er så teit. Men... Fader, nå så jeg... Hvordan... Nei! Jeg så... Jeg så godt. Jeg springer inn i hula. Jeg tror det er lurest, ja. Selv om her kan han stå. Han er vel ikke sint meg lenge, vel? Jeg vet ikke. Oh, no. Hva skjer hvis jeg slår deg nå? Tror ikke du skadet meg? Bare prøv. Fy. Ok, da er det trygt å... Det skal bare passe på å ikke slå hverandre i PvP. Går det an, da? Jeg sa at du slipper meg å passe på. Du kan bare slå vilt etter deg. Shit. Hva har du gjort? Heks. Faen, jeg dør. jeg fant i hvert fall jern. Jeg springer etter deg. jeg har mistet et halvt hjerte. Jeg så en edderkopp som datt ned. Sånn at jeg ikke brekter det. I spillet. Jeg hadde falt ned etter å gå opp i fjes min, så hadde jeg dødd. Da hadde jeg dødd av latter. Da hadde jeg hjertet min fakt. Nice, Merkel. Du? Hva? Det var en ruin. Seriøst, egentlig. Men sånn 100% tom for ressurs. Nei, jeg fant litt jern. Jeg søkte oppe. Er du for lav? Ja. Hvor høy er du? Jeg? Ja. Jeg er like høy som to blokker. Og jeg hadde håpet på at du ikke hadde sagt det. Jeg regnte med at du ville... ok, det var det jeg søkte. Jeg bare så noe i synside. Men det var dette du mente. Nei. Det er jo ikke en ruin dette. Det er rett ved siden. Jeg kan se ruvinen her, da. Det er en hula over deg, inn til ruvinen. Jern! Jeg har funnet én jern, jeg. Har du bare funnet én jern? Ser? Eller hogg den. Oi! Nei, det er et labyrint. Uff. Mer jern! Herregud, så mye jern jeg skulle ta, da. Det var dette her jeg synes var så høyt oppe. Hvor mye
eller en järn... Nej, kommer jag tränga en full järnrustning. Ett fullt set med järn. Rustning? Ja. Med kun rustning, med full, så är det 24 järn. Nej, alltså fullt set. Alltså med svärd och pick. Ja, med svärd. 24 plus 2, det är 26. Alltså... 26 gånger 2. Bara du släpper rena dig ut. Jag har trots allt teknologi rätt vid sidan av mig. 52. Okej. Okay. Jag likar att det headsetet mitt är sån akkurat passelös att jag kan bara väga fort på hodet. Så det som sagt går headsetet sån fram och tillbaka och klarar mig på era. Det har jag aldrig tänkt på. Jag tror jag kan. Ja, det kan det. Men risikerar att missa då. Ikke jeg. Det sitter ganska gott fast. Okej, okay, det är 15 stycken igen. Och hur många är det du startar med? 30? Halvparten har död. Jag tror det är 30. Hela tusen. Så, hur mycket järn har du? 4. Jag har 25. Jag har 4. Jag har 25. Om du ska ha 52. Kan det ta lång tid? Jag tror inte jag kan vara här. Jag såg att du missade den hjärnan där. Det var kul. Ja. Så jag kan göra en sån gång. Är det några hjärn som jag kan se här? Det är samma hjärn. Så det är bara att du börjar grava. Jag fant lite här. 4 ja. Tror jag. Det var 20 järn. Kripa! Kom. Bam! Fan, jävla nöjd. Det är skada? Nej. Okej, förklart. Eller, jag blev inte skadad, men ravinekippen blev lite skadad. Du, hade du mat? Ja, men det är inte kort. Ja, men då kan vi göra det. Steka. Fortsatt är kraften till det, Bella. Jag bara lagar ting. Nej. Jag är ganska säker på att jag vet hur det är. Ikke lag det, men slösa med trä. Nej, jag kan inte. Okej. Okay. Jeg fikk lyst til å småsynge på en sang, men jeg kan ikke. Hvorfor ikke? YouTube, vet du. Ja, men det er ikke alle sanger som blir copyright da. Ja, men vet du ikke. Og dette er en livestream. Nå kan de ikke gjøre noe med det. Det er mer svart kontroll over det. Ja, men da kan vi ikke ha den på YouTube-kanalen etterpå. Ja. Eller, jeg kan, for jeg kan editere det vekk. Tror jeg. Ja. Skal vi se. Ok, det var bare navnet ditt. Jeg trodde det var et eller annet som kryper over meg. Yeah, my way in! Hvor mye jern har du nå? Jeg. 41. Shit. Jeg har 9. Hæ? Jeg har 9 jern. Seriøst? Oh. Du må ikke dette og dø. Da er jeg nødt for å dø, jeg jo. Jeg mistet liv. Du zombie. Yo, som. Dø. Jeg tror man har nok til to armer her og sverd. Jeg har 17 nå. Ha det. Har du ikke lett å krype? Ha det. Jeg vil ikke snakke med dere. Nå er det verste vi kan møte på. Nå er det sånn... Minecraft. Jeg fant Minecraft. Med kista? Med to dias. Oh. Wow!
Shit. Creeper! This is your time to die! Melon Ett slag, to slag där. Yes, jag grepp den! Oh yeah, jag fick min heaven, jag fick min heaven. Du är creeper själv då? Ja, Jag fick 4 järn. En kista. Ja, fan, det är inte kista. Ja, jag fick guld. Nice, men tränk inte guld då. Jo. Golden apple, men... Var bara ett äpple uansett, så är det kvits. Ska jag bara spisa äpplen då? Nej, tänker jag. Du, vet du vad fönsen... Du skrämmer mig hela tiden! Vet du vad fönsen är? Nej, ja. Okej. Okay. Tänker jag gå där nu då, men... Det var dumt visst som jag hade med... Kan du ge mig allt gärna ditt? Jag ska bara hugga ut lite. Oj. Jag tror det har varit någon här. Får Clay då generera sånt att det är byggt ner 3 sånt som verkar? Det är sitt många platser. Ja, men... Då har du Clay och varit sån spider-grejer här. Jag vet inte. Okay. Och man har en stack och 3. Ja. Det var säkert tråd att laga lite extra stuff då. Jag sticker tillbaka till fönsen. Jag blir med. Jag tar inte gå alene här. Seriöst. Nu kan jag inte heala. Nej, ja. Ja, ska du vara med eller? Jag måste bara ta lite järn. Jag måste bara finna ut om jag finner stället först då. Mm. Uff. Hur är det? Jag tror jag visste hur det var. Jag? Ja, jag vet hur det är, men jag vet inte hur vägen är ute. Jag tror det är någon. Jag får hoppa det. Ja. 11 stycken. Hvordan? Ja, jag fant det. Ja. Fan. Tror jag. Fan, hvor är det? Hvor är det, bokstavligt talt? Jag vet inte hur med det med i Minecraft. Men jag tror jag vet hur jag är. Nå er jeg inne i ruiner. Åh, nei. Ja, ja, jeg fant det. Jeg fant et skelett. Pelle ikke her nå. Ja, jeg gjør det. Sånt. Kom. Vi må sånn på en liten utterkant først. Åh, jeg ser det. Det er skummelt. Jups. Og mer. Hvor mye mat? Flaggmus! Oh shit. Batman. Han kommer sikkert til å banke oss opp. Miniatyr Batman. Nei! Idiot, hvor mye liv mister du? Akkurat nå så har jeg 1, 2, 3, 4, 5... Du har 11 hjerter igjen. 35 hjerter. Det vil si 11 halver. Jeg har 11 liv igjen da. Jeg lurer på hvor mange... Siden katter har 9 liv, da må bjørner ha... Hvor mange liv har jeg? Du har 17. Ok, du har bjørnar, 21 liv. Og grisar. Jern! Vi trenger jern. Vi har nok. Vi har litt for mye. Aldri for mye. Hvis den er 54 jern ennå, kan ikke jeg legge det inn med den andre? Det er en stekk der. Skal jeg bare... Ja, men 4 ferdig smelte jern. Vandring. Ja. Skal jeg bare begynne å lage ting? Ja, bare begynne. Jeg begynner å lage sverd, jeg. Sorry.
krymper och jag går lite djupare i ravinen. Tre sticks först. Hopp inte dör. Inte jag heller. I så fall så är det din fel. Min? Ja, jag fant en blomst. Jag fant en blommor. Fan, detta var en stor ravine. Det är tre raviner connectar som en liksom. Sånt. Det kommer att ta tid då. Jag ser inte shit. Jag kryper, jag ska drepa dig när jag kommer ner till dig. Sånt, det hördes inte mot dig skutt. Okej, okay, bra. Sikkert. Fy, han kan ikke eksplodere herfra. Han har... Vet du at kryperer har sine problemer? Sinne? Ja. De eksploderer av sinne. Åja. Nå skjønte du det vel? Ja. Hvis jeg ikke kommer opp igjen på 5 sekunder, så er jeg død. Hei. 2, 3, 5, ja, ha det. Jeg er her. Jernsalt, med steinsalt. Vent, sant, du har jernsalt. Ja. For sent, jeg har allerede kastet steinsalt ut for. Se her. Nice, nå kan jeg kaste steinskjorten mitt. Pio! Nå er jeg som er klar. Du? Hva? Det er sånn case bare da der. Ah, ok. Jeg trenger mer steg. Kunne jeg skrek fort der og smelte jæren? Det er derfor det finnes tekket. Ja, men... Åh, jeg må fise. Ok. Potetsalat. Spagettisalat. Spagetti bolognese salat. Se hvor fort jeg går. Se hvor fort jeg går da. Dyr. Åh, skal du hjelpe bestefar med å gå, eller? Hæ? Kjing! Kjing, kjing, kjing! Ex-far mitt er gjennom hodet ditt nå. Ja. Ja. Hvor hopper du gjennom sverdet? Kjing! Så ta litt mer skatt hvis du hopper. Jeg har hørt noen sagt det, men jeg vet ikke helt det. Det gir jo litt mening da, at du hopper så nesten sagt kraft, tyngdekraft og drar deg ned igjen, og da får du mer kraft, sånn at du på en måte får litt mer masse. Ja. Jeg fant en til Minecraft! Lapis! Zombie. Hei, hei creeper, ha det creeper. Oi, faen. Oi, hvis du holder tab, så kan du se hvor mye liv alle har. Det er ingen som har fullt liv. Hæ? Det er ingen som har fullt liv. Shit, det er en som holder på å dø. 2 stykker, så 2 hjerter igjen. Og en som er 1,5. Cute, te. Oh my god, jeg har mest liv av alle! Nei. Det er en som er 1,5 hjerter mer. Hvor faen er jeg? Her er jeg. Dette var kult da. Oi, shit. Upps, jeg gjør noe jeg tydeligvis ikke skulle gjort. Det er en som ser på, jo. Ja, hallo, du som ser på, hvis det er noen som ser på. Ser han på streamen din? Ja, det står at det er en som ser på. Hallo, jeg vet ikke helt om det er noen som ser på min, men jeg kan sjekke. Nei, jeg har ikke penger på hvordan. Hvis det er noen som ser på meg, så bare si noe. Live i en halvtime har jeg vært nå, tydeligvis. Jeg har vært live i en halvtime nå. Hvordan ser du hvor mye, hvor mange som ser på? Det er oppe i høyre hjørne, kan jeg lov.
På OBS? Grejerna? Nej, på YouTube. YouTube? Jag ser ändå att du streamar. Kass brukar att du streamar på. Säger bara att du streamar på rätt. Inte helt. Jag tror det. Jag måste bara checka dig nu. Min kanal där direkt akkurat nu. På lilla båten. Ja. Jag tror det. Hvis jag slår allt lyden så... Ja, det är en som ser på, men jag tycker inte en. Jag vet kanske ser på. Kim? Jo. Jag hatar inte Kristoffer. Ja, hej, jo. Hej, jo. Ja, skrev tillbaka ett hej. Det är en som ser på nu. Hos mig. Är det? Ja. Kim? Hvordan ser jeg det da? Hva faen, det er to som ser på hos meg. En ser på nå. Det er to som ser på hos meg. Dette var gøy. Hallo, du som ser på. Men, hva slags kanal er det du streamer på? Lille Våta. Sikkert? Ja. Han kom ikke opp hos meg. Eller kanskje han gjorde det. Jo, han kom opp hos meg, ja. Ok, men... hvordan ser du Cass? Det er? Hvem det er? Jeg vet ikke, jeg fant ut på nettbrettet. Åh, jævla bett! Kanskje han bare må skrive noe? Ja, det er en som skriver til deg. I kommentaren? Ja. Del nå. Flere handlinger. Rapporter nå. Det er to som ser på. Hallo. Er det? Ja. Hvem? Dette begynner å ta av. Shit! Vi er døde. Hvordan da? 3, 2, 1. Hva skjer? Pølling in Minecraft i deathmatch. Shit. Minecraft? Faen. Shit! Her. Det er et slag på hun her, enn så er hun død. Ok, men jeg fikk i hvert fall full armor da. Kom her, miss noe, et eller annet shit. Ok, jeg må spise. Faen, hun fører sikkert inn til de blåe. Kom her! Der da. Bak deg, bak deg! Herre. Shit. Hun har brød. Jeg har mat, altså. Gabriel Master, hvor mye... Jeg går inn for Gabriel Master. Ja. Han kommer sikkert bak deg, eller noe. Jeg springer rett bak deg. Ja. Oi, shit. Herre. Åh, meg har en sjanse! Nei, lava! Han har mer fullt liv! Åh, jeg delte. Åh, faen, helvete. Ja, det var nesten andre plass på oss. Ja, hva skal vi spille nå da? Men har du funnet ut hvem det er som ser på deg? Nei, jeg har ikke funnet ut av det, men... Det er jo. Seriøst, skrev du GG? Ja. Har du 1700 credits? Tydeligvis. Jeg har 1100. To som ser på, men... Kontrollpanel for direkte sendingen, hva er det? Det er der du skal være. Åja. Det er her jeg ser det. Ja, sånn at du ser kommentarene. Jo, hei. Hei. Hyggelig. Men... To som ser på. Hvem er den andre da? Jeg vet ikke. Naja. Det er jo kjekt at noen ser på lærerskommet. Det hadde jeg forventet.
Men ska man ta survival games? Ja, kass. Men vi har tagit nummer 4 då. Så. Nummer 4, okej. Okay. Det skulle ut. Ja, det är den. Jag likar inte streamen, men heter potetsalat. Det är bara min första stream. Jag är så källig i navnet. Men vet du hvem Jojo er i virkeligheten? Har ikke peiling. Kan du ikke om vi begynner? Om 42 sekunder. Jojo spør om jeg skal ta en shoutout. Ja, det kan sikkert det er Jojo. Jojo. Forresten, kul video. De to videoene du har spilt er kule. Like stemmen din. Han spurte meg om shoutout. Jeg har ikke sett kanalen din, dessverre. Han skriver takk. Men jeg kan sikkert se på han. Den ene videoen er altså ganske god. Det er litt skrammere, så at han har like mye XP som meg. Ok, seriøst. Ok, bra, vi begynner snart. Nå. No. Yeah. Fiskestang, bitches! Fiskestang! Fiskestang! Piler og golden er på. Yay. Hvor er du hen, da? Ja, der er du. Du kan ikke bare stikke vekk. Vil du gå? Jo, da, det kan jeg. Jeg er inn i en tanks. Jeg er inn i en tanks. Det er jo du. Ikke. Det tar seg at det ikke er noen skjermer her. Nei, at det ikke er noen kister. Ja. Oi, shit, sorry. Men hvordan kan man se på våre stream samtidig? To skjermer, kanskje? Ja, men hvordan blir lyden da, da? Uff. Det må være øre i hodet. Jeg liker hvertfall at det er en fyr som liker kanalen min. Så jeg vet om hvertfall. Nei da. Ja, du har jo ikke sagt det for nå. Jeg fikk 3x. Oi, shit. Pio. Kom så stikker vi inn dette store flyet. Wow. Stilig. Tista. Oh my, tripekken! Jeg kan stikke opp på fjellet. Jo, jeg skal hoppe på kisten han dropper. Jeg lurer på hvordan det flyet står i ro i luften. Det er liksom hele verden har blitt sorten på pause, bortsett fra de som skal slåss. Det var så alt at du gikk forbi i dobbelt kister. Oh, shit! Jeg må følge med. Nei. Du døde. Ja. Du drepte min venn! Du skal dø! Jeg drepte han. Hadde han en diamant? Hadde han en diamant for han? Jeg tror det. Ja. Hvordan? Du er en prof. Hvem er best? Hvem er best? Hvem er best? Han har dritdårlig stoff, egentlig da. Jeg vil ikke si noe han har diamantsvar da. Og jernsko. Fuck off, det hadde egentlig vært herlig med 4 skjermer. Sånn som Dexio har. Ja. Nå vet jeg hva jeg skal ønske meg til jul. Åh, han hadde spawn wolf. Skal jeg spawne wolfred? Kanskje han bringer litt fred? Siden han heter wolfred. Er jeg morsom, eller? Ja, veldig. Takk for at du ikke syns det, da. Hva om du spektater meg? Ja. Yes. Sånn,
Asch. Fan. Kommer du ut nå da? Ja. Fan. Jeg vil ikke bli trappet inn i det. Jeg har vært der før. Jeg liker at denne bilen her er så stygg. Hvordan er det så stygg, da? Jeg vet ikke. Altså, liksom, det gir ikke mening at hjulene er så nærme hverandre. Jeg synes det er rart. Men jeg har alltid Minecraft er rart. Åh, fisk! Åh, kunne ikke du vært her nå? Nå kunne jeg slått deg med rå fisk. Hadde ikke det vært gøy? Jo. Tenk hvor kult det hadde vært å kunne kjøre til seg etterfly, ja. Åh, det hadde vært så episk. Det hadde tatt meg en gang i dag. Ja, at kontrollerne var sånn dritvanskelige. Det trenger ikke å være vanskelig, det er bare det at det går så fort, og så får det aldri landa, sikkert. Bare det er så sinnssykt små rullebaner. Ja. Det hadde vært episk, hadde du vært her, så kunne vi ha spilt en LAN. Hæ? Åja. Mhm. Innersteg, og så hjemme. Ja. Jeg vet hvor du bor. Ja, for det er ikke skummelt, for jeg vet ikke hvor du bor. Går det bra, eller? Jeg lurer på om det går bra med deg. Ja, det er bare brakk anklene mine. Jeg holdt på å brekke nakken også. Fy, jeg holdt på å brekke noe der også. Det er 10 minutter til kyssene blir fulle. Nei vel. Kommer du deg gjennom døra, eller? Ja, jeg ble med deg. Hvis ikke jeg hadde fått det, så kunne jeg egentlig bare teleportert. Ja, men da hadde du vært glad. Ikke når jeg kan... Ja, men ikke når jeg ikke kan trykke på knapper selv. Det er gøy å trykke på sånne knapper. Se hva som skjer. Så bare plutselig sier det kaboom. Da var det ikke så gøy lenger. Kanskje ikke for deg, men for andre. For folk som stod og så på. Ja. Sånn når jeg har 4 brødre i inventoriet mitt. Brødre? Ja. Råe brødre. Ja, nå skjønte du da vel. 4 fisker? Jeg er ikke en fisk. 4 griser, din idiot. Åja, sånn ja. Faen. Faen. Nå er det en som ser på. Er det? Ja. Ja, det er kanskje fordi han ikke gadda lenger. Ja. Nå ser du bak når han har gitt flyet, så er det sånn kista. Ja, jeg ser det. Da legger vi seg på meg, for han var tøtt. Jeg skal bare gå og sette nettbrettet øynt. Faen, jeg kan ikke gjøre det midt i en runde. Hva er det jeg tenker? Herregud. Jeg har tenkt å gå og legge nettbrettet på lading, men jeg kan jo faen ikke det når jeg nesten sagt... Kan man ikke si nesten sagt? Det er jo helt... Det er jo sagt. Altså, ikke bare nesten. Faen, da. Ok, jeg gjør ikke peiling lenger. Jeg sto opp på feil side av senga. Jeg sto opp på midten. Derfor sier du nesten sagt. Mhm.
Det er ikke mening, helt. Sånn, det går ikke an å plassere blokker her. Nei, jeg tror ikke det. Skilt? Har du fått tak i skilt? Nei, det bare stod Chang Wars her. Det kan være, det er, kan være til de som lagt mapper som har gjort det da. Gjette meg som streamer en annen gang. Skikkelig gøy. Kanskje til og med som streamer et langt ark. Project Cars? Nei, jeg suger det. Kanskje ikke. Jeg tror du suger alt. Jeg suger med å holde meg i livet. Ikke redd på et langt ark. Det er sinnssykt skummelt. Når det gjelder det med ulver, liksom. Ja. Ja, det er sånn... Det skumleste må ha vært en gang, når jeg gikk ut på midt på natta, og det var tåka i tillegg. Så alt var helt svart da. Kunne ikke se så langt. Så hører bjeffing på en ulv, og det er et tegn på at han er sint og etter meg. Vent, bjeffer ulver? Ulver er hunder, vilde hunder på en måte. Ja. Bjeffer de da? Ulike ulver, siden de heter jo tross alt ulv. Ja, de bjeffer jo. Ok, det visste jeg faktisk ikke. De bjeffer jo, lår knurre og ja, tygge litt. Men jeg spilte da, så etter sånn litt, så ser jeg to grønne prikker. Sånn glødende grønne prikker. Det var ille, og så plutselig så hoppet han i meg. Men ikke røde. Jeg tror ikke ulver har grønne øyne. Det virker seg ikke så logisk ut. Det kan være forskjellige ord. Oi faen, jeg har treffet meg selv. Hjelp! Jeg husker ikke, det kan enda være røde, men jeg tror det var grønne. Ja, jeg får sitte her og vente, jeg da. Oh my god. Og vet du hva som skjer med meg? Nå kan jeg gå og sette en nettbrettet på lading. Jeg døtte. Ja, jeg regnte ikke akkurat med at du skulle overleve så lenge. Åh, må strikke ut litt for å slukke. Ok, jeg går og setter nettbrettet på lading. Du får bare snakke om. Hva skal jeg snakke om da? Jeg kan i hvert fall sjekke hvem andre som lever. Nei. Jo. Er det resten? 1, 2, 3, 4. Ja, da. Shit, Kristoffer kommer kanskje i deathmatch med sånn, men vekker han. Det er jo ikke helt bra. Oi. Kristoffer! Tuller med meg. Kristoffer! Hallo? Jeg kjenner ikke deg til å... Hæ? Er det deathmatch? Kanel utfordringene. Hvorfor skal jeg ta kanel? Nei. Hva er det? Nei, han utfordrer meg til å ta kanel utfordringen. Kan du ha jo-jo?
Ja. Shit. Jeg vil ikke. Au! Jeg har hørt at jeg er veldig ille. Ja, jeg vet det. Jeg har gjort det selv. Hvis det til og med svir, selv om det ikke høres ut som det. Jeg skal svi. Au, jeg kommer så til å dø. Men, jeg vet ikke helt hvordan jeg får facecam på. I streamen. Au, det er bra. Hva, jeg vil gjøre en ting. Det som ser på, skriv hva du vil at vi skal spille da. Ja, det kommer til å ta litt tid da, hvis... Ja, det gjør det sikkert det. Det er vanskelig ikke... Det er vanskelig å snakke når du ikke er der. Kom ikke på noe. Ja. Kom ikke på å si noe? Jeg kom nesten ikke på noe. Men jeg bare sitter her og ser på. Jeg sitter og ser på YouTube også. Ja, jo. Samme skrev nå. Men... Skal vi... Ah, ja. Det er jeg som skriver spill... Team Skywars. Team Skywars? Det kommer jeg også godt. Ja. Hva skal vi ta da? Vi må bare se... Da. Men hvor store team er det da? Det er 4 i et team. Ja. Det skulle vært forskjellige størrelser. Ja. 27. Ja, ok. Er du inne på 27? Der. Ja. Altså rødt team. Nei, grønt team. Grønt? Jeg kom ikke inn. Nei, ok, gult, gult. Ok, jeg er gult. Ja, bra. For ellers ville jeg ha drept deg. Sånn, dette er jo oransje blokk jeg er på. Oi, jeg fikk ikke sett skikkelig. Åh, nice shit. Jeg er full armor og greier. Er du dum? Alle begynner med full armor. Åja. Hvor dum er du da? Jeg har spilt mange andre sånne... shit, jeg ble ringt på Skype. Det er Kristoffer. Bare avviser. En stream. Hva skrev du? Midt i en stream. Ja. Hvis han skriver OK nå, så blir det... Han skrev nå. Hvilken? Kommando, hvilken? Jeg streamer. Har du dias her? Eller har du en... Nei, du har ikke en parallel. Vent litt, skriv til han. Lille... Bror... 8... Kanalen... Ja. Kanskje han ser på? Kanskje han vil se på? Det var litt av min ekstra lur. Diamantsferden i en kista! Hadde du ikke? Nei. Men du har enda pearl nå, ikke sant? Jeg har enda pearl. Sant, men stikk til spawn. Ok. Midten vel. Mhm. Hei, har du gul eple? Jeg har 3. Skal jeg spise et, kanskje? Au. Det er en fyr her! Au! Han pårner meg! Han er pårner han. Hvor er han? Jeg bare slår!
Jag dör, jag kommer inte dö, jag kommer inte dö, jag kommer inte dö. Kom ner här, jag ska ropa. Han dör. Jag måste spisa gulla. Det här är det liv igen, Nela. Boom! Gå fan! Kom igen! Fall av dig, Richard! Ja, han var team. Nej, det var han inte. Shit, nu kommer det många. Okej. Jo, han är team. Du är dum. Nej, Björnar. Bedre armor. Bak dig, där. Han bara kastar ut det jag inte dringer. Nej! Fan, kastar det jag svärde med! Fjo. Jag hade till att sätta. Okej. Okay. Så vi kastar ut förbi kanten och fick över flera. Det var det jag gjorde. Bara att jag hade flera. Har du bue? Ja. Okej. Okay. Let's make this shit go boom! Björn har sett mig. Vänta. Let's make this shit go boom. Ja, jag kände det. Jag bara hatar massa... Seriöst, jag kan bara placera 3 TNT en gång. Sär? Ja. Jesus. Hör det? Jag visste att du skulle göra det allerede, da. Ja. Men det är ju ting under här, da. Jag vet inte helt om det är kistor, da, men... Nej, det är inte det. Ja, bostig! Okej. Va? Ikke skræm mig da. Ja, men jeg visste jo ikke det, jeg. Okej, det er en på blå team og en på rød team. Og hold på å falle ut forbi kanten. Nei! Jeg blir skutt. Ja, jeg også. Alle tre blir skutt. Seriøst? Ja. Okej, skal vi få folkens til å bestemme hva vi skal spille igjen, eller? Ja, han siste ble ikke skutt, det ser ut sånn, ja, men jeg bare la det bestemme. Skal vi se, jeg... Nei! Jeg disconnecter. Seriøst. Sånn, jeg er inn igjen. Jeg bryr meg ikke om de ser hvor mange server, eller ser hva server jeg har. Nei, ikke jeg. Jeg skjønner ikke hva så vitsen med skjuler det, egentlig. Har du skrevet noe på min stream? Hei, sier Boble. Hei, Kristoffer. Er det Boble? Som sjo. Det er noen som spør om jeg skal... Om jeg kan spille på The Hive. På The Hive? Ja. Ja, men kanskje jeg tar det. Jeg må ringe deg opp igjen. Connectionen ble litt dårlig, så jeg ringer deg opp igjen, jeg. Ja, ok. Nett. Sånn? Ja. Det var lyden mye bedre. Ok, som sånn, men vi kan spille på Drive da, eller? Ja. Ja, telefonen min slo seg av. Det var jo superkult. Hva skal vi spille på da, Hive da? Seriøst. Commando. Faen. Okay, ja, ok, vi kan ikke spille på da, Hive. Det var... skal vi ta Hyplex da, eller? Hyplex? Vi kan ta Hyplex. Blir vi på Hyplex? Hyplex skal det... ja, denne. Ja. Skal vi ta det der zombie-greiene? Ja. Ellers så kan vi ta... Ja, vi kan ta zombie-greiene. Vi skal på... Er du party-leader, eller? Ikke spy. Nei, ikke spy. Det er så... Det er rett og slett at du skal spy. Gå på lobby... 2020, for det er bare meg. Jeg har sendt deg en sånn friend, nei, sånn party invite. Ja, men hvis du går på lobby 2020, så er vi med på samme lobby, og kun vårt. Vent, på hva? Lobby 2020. Hvor? På lobby selektor, stjerner. Ja, men på game, hvordan ser den zombie-greien ut?
Ja, man kan ju gå in på lobby 2020. Ja, hvorfor det? Skal Nella bare vise deg, så viser jeg hvor det er. Så nå er jeg på lobby 2020. Åh, jeg kan ikke se deg. Sånn, du vet at jeg er på arcade game. Arcade game high pixel lobbyen. Ja. Det med svær fjernkontroll. Sikkert. Eller ikke fjernkontroll, Xbox eller et eller annet sånt kontroll. Hei, ja. Ja, men hvis du går der så det, der så det står play. Så skal det være blocking dead. Åh, er det her det er? Ja. Der. Jeg blir med. Hvorfor starter man på et fly, egentlig? Build battle, sier Kristoffer. Jeg kan sikkert ta build battle etterpå. Ja, men kanskje godt da. Men lær meg si poppy. Jeg går til første klasse, ass. Første klasse, jeg stirrer rett i en vegg. Den beste første klassen jeg har sett. Ah, nå fikk jeg Skype-melding. Hvor er du? Kan jeg bli med og skrive boble? Nei. Vi er midt i en strid. Ikke midt inn i... Vet du hva? Jeg må nesten bare ta på opptatt sånn at det ikke blir plakket av det. Herre, hvor er du hen? Jeg er med flyet. Jeg også. Jeg er med cockpitten. Helt fremme da, eller? Ja. Ok, kom her. Tror du dette er fremdelen? Ja, det er det. Oi. Du må ikke spy. Nå er jeg med i kokpitten. Jeg er på samme, ja. Sikker på at du er med i kokpitten. Og jeg var med bakdelen, jeg. Nei, bare bli der, bare bli der. Jeg kom frem. Ja, flott. Ah, zombie! Pang! Yeah, jeg drepte en zombie. Er du inne, eller? Nei, jeg er bare fremme. Foran. Ja. Au! Det var deg. Jeg er så dårlig til å treffe den. Iu. Se, du ødelegger blokken her. Nesten. Hvor skal vi gå hen, da? Vekk fra flyskapet jeg har. Ja. Du kan lede vei, du. Jeg stikker inn i bygget her, ass. Er det en bank? Sikkert. Alt jeg vet er at shit tar støff i seg. Oh yeah, skudd. Oh shit. Hva er det? Zombier. BAM! BAM! Jeg vet ikke helt om det er sånn nå, men før så var det sånn at... Før så var det i hvert fall sånn at hvis du har overlevd ganske lenge, så kommer zombiene flyge vann etter deg, på en måte. Hæ? Det blir kastet sånn skikkelig høyt opp i lufta mot deg. Shit. Jeg spilte med en venn, og det skjedde med han. Uff, det var gode 10 år. Se på, jeg var død da. Se på, stod der og spekte etter. Hvordan er det med reloader? Jeg tror ikke du trenger å reloade da. Åh, nice. Shotgun. Jeg vil bare shotgun. Jeg elsker shotgun. Hva tid kan det komme mange zombies? Det er dårlig, blir det gøy. Shotgun, det kan ta ekstremt mange mange ganger. Ja. Prøv alltid å sikte på hodet der, ass. For det kan jeg rundsette deg. Lava. Hvor er du da, en jævel? Der er det. Åh, nei! Knivene er one shot. Kniven er et slag som dør i. Jeg vet det, men du har den ikke lenge. Nei, jeg sa det. Du vil da ha shotgun shells. Jeg er ikke så glad i shotgun egentlig. Helt sikkert shotgun. Altså, jeg liker den, men jeg... Bruker den aldri uansett, liksom. Jeg bruker nesten aldri maskingeværet mitt heller, men jeg bruker det av og til. Shit, jeg har mer skudd på pistolen! Åh! Brrrr!
en shotgun, men jag har mer skud ju. Shotgun skud är lite sjeldna. Okej, okay, jag har väldigt lite liv igen. Health pack. Det ena som skulle jag ha igen är på rifflor. Eller maskingunna. Maskinrifflor, automatvapen. Eller ja. Hagla automatvapen där, men... Samma här. Wow. Men nöt för att ha skudd på andra ting. Shit. Jag har bara 20 skudd igen. Jag har inte mer skudd. Jag bara brukar upp en. Sån. Flott. Nu kommer jag möta dig. Hvis vi bruker kniv med våre zoner, så er vi veldig... Da er vi fucked up. Må vi finne at vi... Vi trenger skudd! Og mat kommer jo bare greit, for jeg har bare én mat igjen. Jeg har tre. Og to hjerter igjen. Jeg må heale. Nei! Jeg stopper for å heale, altså. Jeg drepte deg. Det høres skikkelig forferdelig ut. Ai! Ja, vi kan spille Build Battle da. Ja, da er det Build Battle. Vi har spilt i en time nå. Hvor lenge skal vi spille denne streamen i? Nok, tenker jeg. Ja. Jeg vet ikke. Vi kan spille en halv time til. Build Battle! Skal vi ta Team Bear Battle? Ja, hvis jeg finner det. Jeg tror det er på den der veggen der som play. Der, fant det. Bear Battle. Jeg tror meg det kommer automatisk på Team når vi er party. Ja. Håper jeg. Ja, det står teammate, lillebror. Ja. Og vi skal bygge... squid. Nei, jeg må bygge en black spot. Ja, jeg tror ikke jeg kan gjøre det. Jeg tror det er bare partlyderen som kan plassere sånn gulv og sånt. Ja. Hva skal vi bygge med? Jeg bruker alle forskjellige blå farger, jeg. Ok. Vent litt, jeg trenger kanskje noen der clayblå farger og sånt. Kanskje, Så får jeg blande litt... Hvor mange bein har en black spot? Jeg kan si 12. 12? 3 på hver side, liksom. Nei, en black spot har 8 bein. 2 på hver side, ja. Ja. Og vent litt, vi må svarte hvit som den munnen under. Jeg har ikke penger hvordan jeg skal bygge denne dritten her. Hvis du... Det er sikkert... Ok. Hvor stor skal den være, da? Sånn, kanskje? Med bein ut... sånn. Vi kommer ikke til å begynne med dette her. Vent, hva er det du... Skal, ja, skal den være så stor? Ja, black... hvordan er det med black sprut ser ut? Ok, bare nødt fra. Bare lag din, og så lager jeg min. Hvordan... Ok. Ok. Hva er det jeg gjør?
Jag vet inte vilka ägg jag ringer. Jag lagar en färgreflexbrett till viss. Jag tror inte jag vinner med det där, för att säga sånt. Nej, jag vinner inte med den heller. Varför bygger jag alltid unnödvändiga blocker? Hvor er det da? Der? Ja. Dette irriterer livet skitten ut av meg! Jeg har lille mann. 1, 2, 3, 1, 2... Vent litt, 1, 2, 3, 1, 2, 3... Ok. Jeg trenger... Nå hadde jeg tre på hver side allikevel. Den burde kanskje vært litt mer. Sånn. Det er den feiteste blekspotten jeg har sett. Belfast. Jeg tror ikke blekspotter er så feite. Min? Ja. Jeg er ikke penning. Ja, når jeg tenker meg om, så er beina veldig små. De pleier å være ganske lange. Ja. Shit. Jeg får fikse på det etterpå hvis jeg får mer tid. Ja. Der, skal vi se hva det blir. Jeg må kanskje ha svarte under. Skal jeg bare lage et sånn smilefjes på? Yeah, du begynner å ligne på han jeg ville at du skulle ligne på. Og for alle som ikke skjønner denne, så er dette Soderbergh fra Futurama. Skal jeg ha smilefjes på han? Ok. Ok, Skal vi se. Sorry at vi er veldig rolige, men build battle må vi konsentrere oss skikkelig på. Sant det, du er enig med Bjørn og Harald? Ja. Hva øynefarge har de? Jeg tar bare svarte. Shit. Soderbergh! Ikke dø! Du begynner å få veldig liten tid hvis du skal fullføre noe annet. Ok, jeg får ikke tid til arm lengre krøyer, så jeg bare... suser på hos deg. Nei, det kommer til å bli vanskelig. Shit. Ah, ok. No! Jeg ble ikke ferdig. Uansett, så hadde du bygget den. Yay, hva? Du hadde bygget den. Legendary, kan ikke. Selvfølgelig kan jeg ikke. Jeg fikk ikke skrive. Oh my. Den er ok. Nei, den er good. Ja, den er good. Jeg tar ok. Han var så flat, han ene. Ok, det var... Det er en good. Ikke epic, men good. Wow. Se, han rødmer. Jeg skal få en good.
stilig. Wow! Hva er dette? Et øye. Epic! Det er heft. Legendary. Legendary synes jeg bare går litt langt da, men ok. Hva faen er dette? Har man noen baby? Ok. Det var bare rart. Ja, jeg ser hva han er godt for. Ja, jeg skal få det ok her nå. Ja. Jeg kan gå inn i hodet hans. Inn i hodet hans, jeg eksploderte det. Ok. Han forelsker han, selvvis. Mm. Oh my god. Lag! The lag is real. Hva faen? Hva faen beina rett ut, liksom? Ja. Obsidian, faktisk. Fysj! Se! Det er ikke symmetrisk engang. Hopp. Han basher ut. Jeg skal få noe. Lekk. Jeg får ikke en OK. En OK. Hvorfor er den en lilla? Hvorfor ser du som en drite lilla? Hva plass skal vi på? Tine. Tine. Asch. Yeah! Ja da. Box. Oi, mods og not. Sub. Han er engelsk. Hva får jeg? Hva får jeg? Er det en engelsk som ser på deg? Engelsk har kommentert et eller annet, så jeg gidder å lese. Det må jeg se. Sub crazy mods og ja, det er norsk. Og Dex hoster, it's me so, nei, det er engelsk, donate, I 36 hex mods in Minecraft, bo 2, GTA 5, bo 3, sier meg veldig lite, men takk for den kommentaren. Du har vinger. Jeg hører det. Subkrisehytte. Faen. Men, hva skal vi spille nå, da? Jeg vet ikke. Boble, er du her ennå? Skriv noe hvis du er der. Shooter. Faktisk. Smash Heroes. New. Skal vi prøve den? Hæ? Hva faen? Han skrev LOL. Ja. Bob skriver Tinteron. Vi kan ta Tinteron. Ja. Vent for meg for dine kommentarer. Jeg får liksom akkurat det samme kommentarer. Nei, jeg er ikke så inn på din. Åja. 16,67, skjønner ikke. Ok, men Tinteron, er det det innpå her? Tinteron. Vent litt. Ja, det vet du ikke, fikser det. Ja, jeg fikser det. Vi må se, Tinteron, det skal du få, Kristoffer. Der, Tinteron, Tinteron. For de som lurer, så streamer begge to. Ja. Man må være sånn stream på kanalene våre. Apropos det, jeg kan legge deg til min description-kanal. Din kanal. Ikke gjør det nå, for nå starter sikkert runden snart. Bare si fra når den starter, du. Ok. Skal kanskje jeg utskrive det? Hva da? Spiller med Kristoffer. Nei, nå starter han... Nå starter han 5, 4, 3, 2, 1... Nå starter det. Det er noe 10 sekunder igjen, er det ikke? Nei, han har startet. Nei. Jo. Oi, shit! Ja. Herregud, det legger! Jeg sa det. Ah! Det legges real.
Ok, vers alt at jeg legger mindre på OBS. Ok, det er bare helt sjukt. Så jeg sitter og ser på den andre skjermen. Åh, oh, to coins. Coins. Ah! Ah! Nei, det var. Nå kan jeg fortsette. Åh, oh, shit. Kan vi dobbeltjumpe, ja? Ja. Ja, jeg falt ned mye jeg, på grunn av jeg dobbeltjumpe. Oi. Ja. Jeg er nede også igjen nå. Men jeg har lagt den her i description på her. Ja, jeg er deg. Jeg skal bare gjøre det da. Spiller med huser. Nei. 2, 3. Nei, du må skrive mål og gamer. Ah, mål og gamer da. Mhm. M-O-L-L-O Garner. Ja. Jeg har bare kopiert linken til din kanal da, men... Skal jeg gjøre det, kanskje? Så. YouTube! YouTube! Kom an da. YouTube! Jeg skal velge til å T. Han vil, han modder nåt. Hva er det han vil? Ok, sånn. Men, return to lobby. Hva skal vi spille next? Har du skrevet noe spesielt mer? Jeg bare ser deg. Vi må se, hva faen er det du vil? Crazy mods. Mods or not, get your ass out of here. Nice, skal vi se for. Også et smil fjes. Jeg burde da. Donate people. What? Jeg skjønner ikke det på han. Nei, ikke heller. Jeg tror han bare skriver masse random ting, jeg. Ja, det kan være at han hacker seg akkurat nå. Men Boble, skriv et eller annet du vil se å spille, hvis den er her. Ja. Kunne ønske at det var sånn direkte på sånn, kanskje 5 sekunder forsinkelse, i stedet for så sinnssykt mye mer. Hva mener du? Jeg synes det er litt for mye forsinkelse. På livestreamen. På livestreamen. Er det forsinkelse der? Det kommer ikke helt... Synka? Det kommer ikke helt rett. Det er sånn... En del tid. Må spise, kommer snart. Ok. Skriv Kristoffer det? Ja. Så rast. Men... Hvorfor skriver han det? Det er bare rart. Det kan være, det går greit å bare gi beskjed da, men... Ja. Skal vi prøve det der Smash Heroes? Mm, nei, jeg har ikke så lyst. Ja. Quakecraft Shooter. Jeg hater Quakecraft. Åh, det er så gøy, synes jeg. Jeg likte det før, men så kom Sean Paul og var så jævla god, og så meg lei meg. Ja, men nå er ikke Sean Paul der. Jeg vet det. Negeren er her ikke. Hallo, med Leive. Hæ? Ja, ja, ja. Og så skal jeg liksom ut på kanalen etterpå, altså. Ja, men han får ikke med på meg, det er ansett. Andre gjør. Ja, men... Du er kjærpig, liksom. Jeg er rasisme. Oi! Hva skjedde nå? Oi, ok. Jeg er rasisme. Dette er solo, by the way. Hæ? Dette er solo, så det er ikke team. På hva da? Vi kan drepe hverandre. Ah, Quakecraft. Shit.
Jag har aldrig prövat det på denna servern bara. Har du? Nej, jag har bara prövat det på andra. Jag har inte prövat några arkadgrejer. Jag visste inte om. Några arkadgrejer? Jag visste inte om den arkadlobbyn. Det är för lite folk. Okej, okay, kanske. Inte. Kom igen. Ja, okej. Okay. Jack. Basic railgun. Om du hörte den grisen. Nej, jag undrar det fyra gris, men... Oj, jag hör en gris, ja. Shit. Det var en gris som dör. Oj. Jag såg dig dö. Oj. Detta skulle liksom vara snipers. Ja. Han var riffler i alla fall. Åh. Yeah, jag fick en kill. Men ja, jag kan skjuta mig framöver, ja. Pitt lite. Superboots. Jag kom inte upp på det en gång. Fan. Jag har inte fått en kill ännu, jag tror jag. Yay! Oh my god, speed boost! Maha! Yeah, I fick speed boost. Hallå. Killing spree. Oh, shit. Yes! Kära. Jag blev nästan... Jag blev angreppen. Blev du sakta? Nej, jag var nästan... Som en... Jag gick bak, men han sprang efter mig. Nej! Vær så god. Det var du, ja! Ja! Tok i deg? Du tok meg, eller ikke? Yes! Au, oh, det var du igjen, ja. Hva er det? Tänkte jag på copyright. Ja men fan, vad är kop... Hä? Seriöst? Ka? Kastplats kom jag på då? Du står inte i kastplats. Jag fick två kills. Jag fick fem. Men kan spela Quakecraft igen, det var gøy, var det gøy? Red team. Ta red team. Yay. Ja. Bob daddy daddy bob bob sue. Hvordan er den sangen går nå igjen? Bob bob daddy bob bob sue. Bob bob daddy daddy bob bob sue. Tenk på copyright nå. Ja, men copyright er ikke sant. Det er bare når du legger til en musikk. Ikke når du synger selv? Nei. Sikker? Ja. Hvor mange youtuberer har ikke du sett som har sunget? Oi, shit! Nei! Hva er det? Nei, faen, hva er det du? Jeg var bort i sengen. Hva er det jeg kunne gjøre det selv, nei da? Jævel! Hvordan klarte du det? Ikke slår jeg gå ut og se inn igjen. Ok. Oi, shit. Kast team, du er redd team. Ok, flott. Kanskje går han å drepe deg i blået? Ja, sikkert. Det er mye bedre å være team da. Ikke like mye stress. Så jeg bør ta absolutt alt disse her. Jeg liker at du hører bare... Yes! Au! Ok, det var skikkelig gøy med team. Jeg suger! Reaksjonene mine er for dårlige. Mine også? Faen, han skjøt rett inn i en vegg. Shit. Kusu. Faen.
Hvordan er folk så gode? Jeg vet ikke, men det er veldig irriterende i hvert fall. Derfor jeg liker ikke å tape. Det er vel ingen som gjør. Kom her, din jævla blå drittunge. Jeg har én kill. Jeg har én kill, Bjørn Harald. Jeg har fire. Hæ? Jeg hører bare... Shit, inn i basen. Ah. Yes, jeg klokker ett kill. Ett kill, faktisk. Ja, ett til da. Åh, jeg har tre kills. Fyra. Au. Snart må du meg igjen, du. Jeg har fem. Åh. Yay, jeg vant! You won. GG, bitches. Men skal vi snart avslutte streamen da, eller? Ja, sikkert. Jeg må bare... For nå, jeg. Ja, jo. Ja, takk for at dere har sett på streamen, og takk for at dere har, ja, samme det. Potetsalat.